Takk, president. Jeg hadde i utgangspunktet ikke tenkt å ta ordet i denne saken her, men som tidligere offiser og veteran så kunne jeg nesten ikke la meg styre av noen av påstandene som ble fremsatt av Rødt her. President, det er klart at våre bidrag til operasjoner i utlandet har en helt enorm betydning for vår sikkerhetspolitiske situasjon og bidragene vi kan forvente og hjelpen vi kan forvente fra våre allierte. Man skal ikke underslå det i den innsatsen norske kvinner og menn gjør i fjerne himmelstrøk for å nettopp sikre vår forsvarsevne. Representanten fra Rødt valgte å ta en liten historieundervisning her, som jeg synes var ganske interessant. Jeg kan også ta min versjon av den. Jeg gjennomførte befalsskoleutdanningen min i 1999, og var i forsvaret i tidlig 2000-tallet. Vi gikk fra kryssreim, Ludvigsekk og pistolbelte og AG3 til Bear West med Recompact og moderne våpen. En moderne forsvar med moderne utstyr har en betydelig større slagkraft enn et foreldet forsvar. Det er viktig å ha med seg. Der hvor Rødt velger å kritisere mobilitet og tempo til å oppsette, så er nettopp mobilitet og høyt tempo det som er avgjørende på den moderne slagmarka med moderne presisjonsvåpen. Det er derfor det blir litt urimelig å sitte på utkanten eller på setet her og høre på hvordan Rødt velger å kritisere moderniseringen av norske forsvaret. Det er ikke alltid det handler om kvantitet, selv om det kanskje ligger i grunn for ideologien til Rødt å se på kvantitet som den eneste løsningen, men det handler også om kvalitet i mennesker og i utstyr. Det forsvaret vi har i dag skal selvfølgelig bli større, men de soldatene vi har i dag har muligens bedre utrustet og har større kampevne enn mye av de større mobiliseringsforsvaret vi hadde tidligere. Derfor synes jeg noe av den kritikken som fremsettes av Rødt mot det forsvaret vi har nå, og den forsvarsutviklingen vi har hatt over tid, er ekstremt urimelig, president. Takk.